Endelig er vi i gang med jakten på Østlandets kuleste hund. Det har vært en ganske lang, veldig spennende, veldig vanskelig, men veldig underholdende prosess å finne fram til den lille gjengen vi har nå. Stopp. Det blir 6 programmer fremover med 200 hvert program, og dere må stemme fram den hunden dere syns skal komme til semifinalen for Østlandets kuleste hund. Til slutt så sitter vi igjen med en hund som både er fantastisk, kul, underholdende, charmerende, absolutt alt, og får den evige titelen Østlandets kuleste hund. Han heter Bear, det er vår lille koronababy. Han er en magnet, det er hvem han er. Se caps, sjekk han blir gira. Nei, altså. Vi kaller han Klabben, vet du. Klabben. For han er litt sånn klønete. Veldig liten valp i veldig stor kropp. Ja. Vi er på Vakre Sagen i Oslo, min hjemmebane, og skal møte en liten, nydelig byhund som lever det glade storbylivet. Dere kommer til å bli så charmert. Vi skal møtes på brua. Jeg ser et kjent ansikt. Nei, men tjene! På selveste Oslo-riden. Ikke sant? Ja, men vi skulle ha med hund. Ja, ja. Han er rett her, han. Han er med! Du er med! Se på han! Han er med overalt. På tronplassen. Du kommer flyvende, du, som en ekte superstjerne. Nå må han ha på seg sine solbriller, for han gnelde over at det var for varmt i dag. Nei. Nei, det går ikke an! Det går ikke an! Nå er vi kule. Det er mye mer rutinert enn meg. Det er full utstyrspakke. Absolutt, han har alt han. Ja. Jeg har en hage borti her, skjønner du, som vi kan sitte. Ja, men så koselig. Og få litt privatliv å snakke. Litt limonade. Litt limonade å snakke om beer. Tommy, jeg tror du får en del oppmerksomhet for den lille saken her. Kan du fortelle hvem han er? Han er en magnet, det er hvem han er. Nei, han heter Bear. Ja. Det er vår lille koronababy. Hva legger du i koronababy? Nei, du vet, 10 måneder med Netflix. Så trengte vi noe nytt i livet. Ja, er du vant til? Litt en kjærlighetsbarn. Kjærlighetsbarnet, for det er to som har han. Ja, absolutt. Det er jeg og min sambo som har han. Så hun ville egentlig ha en pudel, ja. Og jeg ville ha en pomerian. Nei. Og så kom vi frem til at kanskje vi kan få en mix da. Fantastisk, ja, for det her jeg må si at jeg har ikke sett igjen med samme utseende før. Nei, det finnes ikke så mange faktisk i Oslo. Nei. Det var så fort den ploppet opp annonsen på Finn, så var det bare å slå til direkte. Hvis vi har råd, hvis vi ikke har råd, det var ingenting som betydde noe. Vi måtte bare ha han. Den skulle dere ha. Ja. Hva kaller du rasen? Pomapo heter det faktisk. Pomapo? Ja. Pomapo en bear. Ja, det er han det. Levende teddybjørn, hvem liker ikke det? Liksom? Nei, hvem elsker ikke det? Men han er ganske stylish, er han ikke det? Ja. For jeg har nemlig snoka litt på Instagramen hans. Ja, du har det, ja. Det er klart han har en egen Instagram. Det har han. Det er ikke jeg som har gjort det oppsettet. Det er samboeren min. Samboeren står på Instagramen til Bjørn. Ja, ja. Og hans mode også. Han har noen partners. Jeg begynner med hans coole briller. Jeg leter efter likadane briller til meg, faktisk. Det burde dere ha. Men det finnes ikke. Det fanns bare på 80-tallet. Men for 100 så finnes det. Nei, nei, nei. Nå er det varmt. Nå skal du ha brillene på. Så her har vi litt fashion. Så her du har med en pose. Forberedt pose fra samboen med fullt av utstyr. Så gøy. Og han liker det selv, og det er det som er komiske. Se caps. Sjekk han blir gira. Ja. Nei, altså. Og vet du hva det er kule med denne capsen? Hva er det? Den har han faktisk fått. Sendt på posten fra Teneriffa av bestemoren hans da. Nei, vi vil inn i munnen. Sånn! Jeg bor fremdeles sammen med foreldrene mine. Så du føler ikke på fordommene? Nei, ikke alls. Veskehund og storbyliv? Bedre å ha en veskehund enn å ha en flere kilos hund, synes jeg da. Ja, det er veldig praktisk. Det er det. Ja. Veldig greit og kompakt. Bor man i en liten leilighet, må man ha små ting, da. Jeg er helt enig.
stille deg et spørsmål. Hvorfor er Bear Østlandets kuleste hund? Hvorfor? Ja. Se på han. Sier seg selv. Det sier seg selv. Fantastisk liten teddybjørn, som alle elsker. Vi er i Råde på en ekstremt varm norsk sommerdag, og skal møte en hunderase som jeg ikke tør uttale navnet på, men de ble brukt under 1. og 2. verdenskrig som sendebud mellom skyttegraver. Så er tøffe bikkjer dette. Tør kalle det en bikkje. Så det blir spennende. Hallo! Jeg tipper deg her. Hallo! Er det de som er ekso? Å, så pen! Å, se på deg! Jeg må ikke glemme deg! Å, hopp frem selv! Skjønnes! Halle, vent! Anita? Ja, hei! Anne Lind, hyggelig! Du får ikke så mange innbrudstyver her, eller? Nei. Nei, det gjør vi ikke. Nei, det skjønner jeg. Du har kanskje ikke så skummel, men du var litt mektig. Praktfull hund. Ja, han er veldig fin. Veldig flott. Hvilken rase er det? For jeg kan ikke skryte på om jeg har sett en sånn før. Nei, det er en Boscheron. Boscheron. Noen kaller det Boscheron. Ja, for jeg tør ikke uttale det før du gjør det. Nei, for Nei. Det blir skummelt. Ja, du kan tråkke på noen tær der. Ja, kan det. Jeg sier Boscheron da, så får de heller bli sure, de som måtte finne på å bli det. Kom på plass. Bra! De har blitt brukt som kvegegjetere i Frankrike, i fjellene der. Derfor så har han ekstra tær bak på beina. Oh, ja. Så har han to ekstra sånne sporer på hvert bakbein. Det ser jeg nå! Ja. Hva brukte de dit til? Bedre balanse. Du orker på tross av varmen? Å, ja. Ja, den er fin. Den er din. Ja, den er din. Ja. Hvordan er det å ha en så stor hund egentlig? Det er kjempedeilig. Ja. Jeg elsker noe, det er mye å ta i og sånn, men det er klart. Vi har ting midt på bordet. Halen går akkurat i bordhøyde, så det feies ned. Han skal snu seg og river ned. Han er veldig uforsiktig. Han bare går over. Ting velver og detter utover. Han kjenner ikke helt størrelsen sin. Nei, det tror jeg ikke. Nei, han er bare en liten glad barn. Han bare tråkker frem, han. Ja. Så får det heller bare rase nedover. Ja, men så åpner verden seg også. Ja, han gjør det. Han får jo uttelling på det hver gang. Ja, men jeg kan jo bare gå rett på. Det er flere som eier han, da. Okay. For faren til Frøya, han hadde lyst til å kjøpe valp til Frøya. Frøya er datteren min. Ja. Og så ble vi enige om kanskje vi skal gjøre det sammen. Ja. Og Kenneth heter faren til Frøya, da. Så vi er fire da, som eier han. Ja. Hallo. Hallo. Nå kommer resten av eierne. Ja. Så gøy. Kast bare 2-3 ganger, for han er helt utslitt. Men det er jeg som bestemmer, da. Ja, okay. Det er viktig. Ja, det er viktig. Du er sjefen. Ja. Hvis han gjør noe bra, så er det jeg. Hvis han gjør noe gærlig, så kan jeg skylle på dem andre. Ja, men selvfølgelig. Ja. Det må ha noen fordeler. Få se på ballen din. Få se på ballen din. Ah, det er godt ikke det var fingrene mine. Vi kaller den klabben, vet du. Klabben. For han er litt sånn klønete. Hvor gammel er Exo? Han er 15 måneder. Ja. Så han er valp å regne. Han er valp, veldig liten valp i veldig stor kropp. Ja. Han vil gjerne sitte på fang. Og... Men han har nok fått lov å være litt for mye valp litt for lenge. Ja. Så vi har måttet stramme inn på reglene her. Jeg synes det er kos, jeg vet, å ha 50 kilo på nakken, men det er ikke alle som synes det. Nei, det er det. Skråblikk til fotografen. Hvorfor Exo Østlandets kuleste? Vet du, han gjør så mye. Jeg har hatt hund hele livet. Jeg har hatt mange forskjellige raser. Og alle har jo personligheter, men han er altså helt snål. Han gjør så mye rart, og det er... Jeg syns ikke noe om at vi menneskelige hunder, eller noen dyr. Men jeg kjenner jeg gjør det med han. Ja. Ja. Han er god, og så gjør han mye kult, altså. Frøya, den trampolina med baller og... Ja, han er en festlig fyr. Hvis du ble like imponert som meg, så synes jeg det er kjempefint hvis du og dine og hele familien, hele nabolaget, stemmer. Når alle hunder er vist og alle stemmer er telt opp, så skal vi kåre vinneren som får den gjeve tittelen Østlandets kuleste hund. Du stemmer ved å sende SMS til 2300 med kodeord hund, mellomrom, din favoritt. 5 for Bear eller 6 for Exo. Jeg vil bare si siste ting, og det er at det har vært veldig vanskelig å velge ut blant utrolig mange fine innsendte. Så tusen hjertelig takk
for alle de fantastiske bidragene som kommet inn, og vite at vi har kost oss veldig. Og dere helt fantastiske og utrolig kule alle sammen. Vi ses neste uke!